Hallo og velkommen tilbake til Rackfest. Det er Pilten her nok en gang. I dag så skal vi kjøre tre ganger rundt Hellride. Tre forskjellige løp. Det første vi skal gjøre i dag er noe som er helt i ubalanse til min favør. Så skal vi ta noe som er i balanse. Så skal vi ta noe som er helt ubalansert som ikke er i min favør. Så det vi har planlagt her på slutten her kommer til å bli litt spesielt og litt grann scary, kan du si. Det vi begynner med i dag, det er å vise dere hvordan jeg tjener credits. Så hvis du vil ha en ny V8 i bilen din, eller en ny bil, kanskje, inne på market her. Her kan du kjøpe biler. Alle disse koster jo penger, som vi vet. Så da trenger du credits. Hvordan tjener man credits? Raskt og enkelt. Det er det vi skal vise dere nå. Så du går på custom event. Jeg har valgt Hellride, så klart. Veldig enkel bane å gjøre dette her på. Vi kommer til å velge Dominatoren her akkurat nå. Dette er en god gammel favoritt som jeg brukte tidlig i career mode. Og er nå blitt oppgradert, eller makset ut da kan du si. Så veldig sterk, veldig god handling. Og ikke den raskeste, men rundt Hellride så trenger ikke du det egentlig så mye. For det kan bli så kaotisk. Så vi tar Dominatoren i dag. Så setter du laps til 60. Vi skal ikke kjøre alle 60 lapsene, så klart. Men vi setter de bare til 60, sånn at motstanderne ikke kommer seg i mål. Fordi at vi skal wrecke alle sammen. Setter du de til supervan. Du kan også velge lawnmower, eller sofacar, eller mange av de andre kjøretøyene som ikke tåler noe ting. Men lawnmoweren, den jeg har funnet i min erfaring at den er vanskeligere å treffe, og når du først treffer den så har han en tendens til å lirke seg under bilen og sånn og sitte seg fast. Så supervan gjør ikke det. Det er ganske lett mål å treffe, tåler ingenting, og ja, de er lett å se rundt banen også. Så det er derfor jeg velger den. Difficulty, jeg kommer til å sette dette her på ja, jeg vet ikke om, jeg tror ikke det er noe forskjell om du setter det på Amateur eller Expert, egentlig. Nei, vi kan jo sette den til Expert, og så, vi kommer til å wrecke alt sammen uansett, så det spiller ingen rolle. Og så setter vi i gang. Alright, da er vi i gang. Som du ser, et hav av supervans her. Så målet er bare å lage så mye kvalme for de her som overhovedet mulig, egentlig. Smekk de inn i vegger, spinn de ut, etc. Men fullfør i hvert fall en lapp. Jeg tror det er det som skal til for at dette her skal telle. Så i slutten av dette her så kommer ikke vi til å fullføre reise. Vi kommer ikke til å kjøre 60 laps av dette her. Det er vi kommer til å wrecke oss selv når vi er ferdig. Upsa! Her fikk vi et overstyringsøyeblikk. Vi finner et reversgir her som kommer oss vekk. Så vi wrecker oss selv når vi er ferdig da. Og det er sånn man tjener pengene, helt enkelt. Der har vi. Åh, jeg bommet akkurat på han her. De bare kan de er ikke lett å treffe disse her heller, altså, for å være ærlig. Men når barn begynner å krysse over på seg selv, så blir det litt grann enklere. Så der, du så hvor mye helse vi tok av han der nå. Så det er det som er litt sånn målet med dette her, er å bare krasje i alt du ser. Ah ja, der fikk vi en wreck. Sånn skal vi fortsette til alle sammen er døde. Så det vi kan ta og så gjøre, vi kan kjøre en lap til. Og så kan vi lage en liten crash-montasje av alle wrecksene, tenker jeg. Oppsann! Kom igjen over. Kom igjen. Åh, det var litt for mye over det. Ok. Er det håp til å klare dette uten å resette? Men kan vi klare oss å få oss over igjen? Finn noe grep. Der vi er. Vi må ta hoppet en gang i hvert fall. Det er noe sikkert. Åh, perfekt landet også. Ok, så jeg kommer til å begynne å klippe her, og så får du en fin liten crash-montasje.
Kom her! Yep. Boop. Kom her. Kom her. Da er alle racket, så da kjører jeg bare og så racket meg selv. Nå er det ingen igjen som du kan se oppe til venstre der. De har alle DNF-et. Så hvis vi kan klare å få masse, masse fart over her og lande dette skikkelig. Og bære farten med oss videre inn i denne muren her. Fremdeles fikk vi ikke drept bilen. Der, ja. Ja, så det var det. Nå får vi se hvor mye credits vi får da for dette. Det er, pleier å variere mellom 5 og 9000. Så vi får se. Jeg tipper rundt 6-7000 for dette. Ja, 7410 credits. Så jeg har opplevd lavere og høyere. Så det virker ikke som det er noe sånn særlig konsekvent dette greiene. Det jeg har fått så lavt som 4500 og så høyt som 9,5, tror jeg. Så jeg tror det kommer litt an på hvor mye du får utbetalt. Men det er i hvert fall en kjapp og enkel måte å få det på. Så det vi skal gjøre nå, vi skal kjøre et løp i B-klasse. Som mest mulig balanse da. Jeg kommer til å velge Roadslayeren min. Den er i rangert 218, klasse B. Vi kommer til å sette dette her til slacks. 6 laps. Og vi kommer også til å velge Class B til motstanderne. Som du kan se her er det litt forskjellig. Vi har en Vandal til min venstre der. Og en Raven. Og litt forskjellig. Min bil er hakket raskere enn disse her, virker det som. Ellers har jeg bare fått en veldig god start. Men det virker som selv når jeg har detunet bilen min så mye jeg kan for å få den ned i B-klasse. Så er han fremdeles høyere enn mange av motstanderne. Og det er ikke så veldig mye jeg kan gjøre med det, for å si det sånn. Det er nå det det er. Så vi skal prøve å ta hoppet, hvis vi kan ta hoppet. Det er ikke alltid vi kan. Nå hadde jeg lite løft der for å ikke havne ned på skråplanet etter hoppet. Det spant vi ut granaderen også, ja. Så det jeg kommer til å gjøre i dette løpet her, er å prøve å unngå disse her så godt jeg kan. For nå handler det ikke om å wrecke alt, nå handler det om å vinne løpet. Etter beste evne, så... Oi, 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 her blir det bråk! Her blir det bråk! Et stort antall rullinger senere, så er vi fremdeles på hjulene. Og vi er i første plass. Første posisjon. Om vi klarer å holde oss der er jo en helt annen sak. For det er det som er... For det er det som er greia med dette løpet her. Det er at det kan snu seg på bare noen sekunder. For det er at banen krysser over seg selv på så mange punkter at du er dømt til å møte på noen på veien. Så, og gjør du det, så blir du ofte hektet i denne møljen av biler som ligger hakk i hel. Nå
bruke girgassen lite grann der for å ikke bare miste all drift. Ser det er blitt en god del racks her etter hvert. Det er like greit, da unngår vi denne store sinte mobben med biler som... Ja, han ville bare lage kvalm, han. Kom jeg over. Han var ikke så opptatt av å vinne løpet, han ville bare lage kvalm. Det er litt sånn som det er med AI-en i Wreckfest. De er enten veldig gode å race, eller så har de bare lyst til å spinne deg ut. Det er liksom... Det er ikke noe mellomting, det er enten eller med de, så... Kan vi... forhåpentligvis ikke ødelegge julepoenget helt. Som du ser, det der kan fort ende i sorg og lidelse, det der hoppet der. Hvis du møter noen på akkurat riktig tidspunkt, da får du bråk. Jeg har klart å nesten fly ut av hele banen på et punkt. Kanskje gi han en smekk, spinne han rundt. Den Vandal der, han er seig, men han er så dårlig å kjøre at jeg foretrekker banger-biler hvis jeg skal bare knuse ting. Selv den likbilen som er her i spillet nå, tåler mer enn denne varebilen, så prøver å kjøre med trafikken her og ikke imot. Jeg konkurrerer ikke med disse her, uansett. Disse her er en lapp nede, så det er ikke noe grunn for meg å tulle noe med dem. Snikker oss inn der. Åpenbevis har vi mer fart enn han her. Men vi har ikke julepoeng igjen til å lande det der oppe. Så nå må vi komme oss raskt av gårde her før vi mister en posisjon. Vet ikke hvor langt bak andreplass er nå. Men jeg har ikke lyst til å ta noen sjanser. Jeg har lyst til å vinne dette her helst. Vi blir også fornøyd med podieplass i topp 3. Det duger det også. Så i career mode så var jeg mye, mye mer streng med meg selv. At jeg skulle vinne egentlig alle løpene helst. Hvis jeg kunne. Nesen ned, ja. Rett jeg opp. Nei, vi kunne ikke rette oss opp, så jeg var nødt til å ta en reset. Men som sagt, i career mode, da var jeg veldig streng med meg selv om at jeg skulle vinne alt. Det var ikke alltid jeg klarte det. Men her spiller ikke det så stor rolle. Dette her er jo mer for videoen sin del. Jeg hadde lyst til å gjøre en litt sånn spesial rundt Telluride her. Lan han! Jeg tror vi må slutte å ta det hoppet, for bilen er nå så lav tilbake enn at vi har ikke julepenger til å ta det hoppet lenger, rett og slett. Ikke lyst til å møte han. Og det er ikke mange igjen som er fremdeles i løpet her. Det er meg og to andre, ser det ut som. Vi er på siste lap, så det er ingen grunn til å tro at vi ikke skulle klare å vinne dette her nå. Og der er vi i mål, ja. Første plass, det liker jeg å se. Hva fikk vi for det da? Nesten ingen experience. Og 2120 credits. Så du ser hvordan den metoden min i forrige runde betaler mer enn å bare kjøre vanlige races. Da beveger vi oss videre til finalen av denne videoen her. Vi skal kjøre Hellride nok en gang. Og i denne runden her så skal vi ha et løp som er helt ubalansert igjen, men ikke til min fordel. Så nå kommer jeg til å bli, hva skal jeg si, en kanin blant ulver her. Så Pocket Rocket, vi er politi i dag. Grunnen til at denne er A-klasse er fordi at jeg har oppgradert motoren på den. Det er litt mer akselerasjon, men denne her har ikke noe særlig toppfart. Den topper vel ut ved rundt 115 km i timen, tror jeg. Så det kommer til å bli interessant dette her. Vi skal også sette dette her til
Random Lord Special. Så det vil si, ja, du får bare se hva som kommer til å skje. Jeg skal også kjøre dette her i første person. Så det kommer til å bli en formidabel utfordring dette her. Det kommer til å bli skrekkinngytende. I tillegg så må jeg klare dette uten å resette meg selv. Så det kommer sikkert til å bli en crash-montasje inni her også, kan jeg tenke meg. Vi får nå bare se hvordan vi klarer det. Det kan jo være vi klarer det. Hvem vet? Jeg har prøvd på dette et par ganger uten å lykkes og unngå resetten da. Men hvis jeg må resette, så må jeg begynne reise på nytt. Det er et fryktinngytende syn vi har både foran og bak her. Og jeg har ikke toppfarten som disse her andre har. Så jeg er nødt til å snike meg ut av denne møljen, fordi at jeg kommer til å bli spist levende, prøver jeg å gå imellom der. Åh! Og som sagt, målet her er ikke å vinne dette reiset. Målet er å klare oss gjennom 6 laps uten å resette. Det er det som er målet her. Og noe forteller meg at jeg ikke kommer til å klare det på første forsøk, men vi får nå se. Der har vi toppet ut motoren ved 115, så cirka. Her har vi en Bugzilla. Den er kul, altså. Og det har nok gått greit så langt. Men altså, jeg skal ikke si noe mer enn det, for da går det sikkert ikke bra, men nå begynner vi å møte kryssende trafikk her, og da begynner det å bli skikkelig fryktinngytende opplegg, for å si det mildt. Jeg skal også prøve å ta hoppet ved hver eneste mulighet jeg har. Så forløpig så har dette gått greit. Jeg tror det der stupet jeg gjorde ut av den svære møljen helt i starten, tror jeg var det som reddet meg i utgangspunktet. Jeg har prøvd å kjøre imellom der ved et par anledninger uten å lykkes. Så, men som du ser, de ødelegger ofte seg selv. Oi, det er... Jesus! Oh. De ødelegger ofte seg selv også, disse her. Så det kommer til å bli færre og færre av de som er i løpet da, etter hvert som vi går gjennom lapsene. Men jeg må jo da klare meg gjennom de lapsene som de faktisk er aktive. Og som du kan se, det kommer til å bli vrient og unngå de der svære møljene av biler som kommer. Ok, nå har jeg suttet meg fast under han der. Nå har jeg suttet meg fast. Jep, så da, jeg kan ikke resette, så da blir jeg nødt til å restarte. Så jeg mistenker at hvis jeg ikke klarer dette her nå, at jeg kommer til å bare lage en liten montasje nok en gang av alle mine fails gjennom dette her. Så vi får bare se hvordan det går. Hvis jeg klarer meg gjennom den neste runden uten å måtte resette, så er det et mirakel, for å si det sånn. Så, here we go! Nå mister grelen seg allerede. Sånn vi kan finne et sted å snike oss imellom her. Her foran Harvesteren! Hjelp! Det var noen... Det var en i en harvester der da, så vi kjørte igjennom. Jøye meg. Ok, jeg kan ikke ta det hoppet der den gangen der, da hadde jeg bare krasjet. Men jeg skal ta hoppet når jeg har muligheten til det. Og jeg må bare inderlig beklage denne motortonen som er på gang her nå. Det er ikke så mye jeg får gjort med det. Det er liksom en sånn konstant summing dette her. Det høres ut som noe jeg har veps i øret. Men det er ikke så mye det kan å gjøre med det. Vi har toppet ut bil. Det er ikke noe mer bil kan gi. Så sånn er nå det. Oi, hjelp! Bevare meg vel! Vi overlevde det der altså. Ok.
Ja, ja. Jeg prøvde å ta hoppet, men det gikk ikke det. Jeg var vekk fra han da, hvis jeg kan. Det er fryktinngytende å se de der komme imot, altså. Det er hjertet i halsen, for å si det sånn. Nå er ikke de aktivt ute etter å ta meg nødvendigvis. Men, wow! Men de er ikke aktivt ute etter å unngå meg heller, så... Jeg er nødt til å prøve å vike for de der, fordi at de bryr seg ikke. Hvis de smekker inn i meg, så gjør det ingenting for de, for å si det sånn. Så jeg er nødt til å vike hele tiden her, og ta forholdsregler. Doomriggen leker med en buss inni der. Åh, her har vi problemer med denne bilen. Det er så mye akselerasjon, og det er så lite grep. Vi må faktisk først komme opp i fart for å få... Der klarer vi å ta opp da. Vi kan unngå denne... nei! Ok, så det gikk ikke. Nå må jeg restarte igjen. Kan vi snikke oss opp her denne gangen? For et syn! Fant vi en fin liten gap der. Og snikke oss i... Jeg glemte de der bugsillerne. De er kjapt de og de der harvesterne og bussen og sånn. De er ikke kjapt, men de der bugsillerne er det. Så de der kan være en formidabel fare, for å si det sånn. Ikke snik deg opp på innsiden min her. Nei! Se om vi kan klare dette her denne gangen. Ok, da har vi... Wow! Buss! Buss! Mange busser! Harvester overhoppet. Der kunne jeg kanskje ta toppen, men... Ok, jeg overlevde det der, faktisk. Uten å sette meg fast. Det hjelper litt. Ok, der er det en svær mølje av biler. Kan vi klare oss å finne en luke her og komme oss igjennom? På veggen, eventuelt. Fant vi en liten luke, det er alt vi trenger for denne pittesmå bilen. Eller go-karten, om du vil. Han hadde en fabelaktig smekk rett bak med deg. Bevares. Ok. Det var en battle bus to the face. To the fist. Ok, her har vi en luke. Vi kan snikke oss igjennom. Nelly. Det er som å prøve å dø... Det var det med vel... Hei! Jeg lever fremdeles av han her i harvesteren som bare... Hæ? Hva er det du vil? Hallo, Mr. Harvester. Hallo, Bugsillar, hvis du kan komme deg og gå over, du. Jeg har bare spytt flammer på meg, det går helt greit. Han spytter ut av rørene sine på meg her. Bevares! Ok. Ah.
Ok! Jeg satt meg fast i en varebil. Vi får... hjelp! Jeg tror vi holder oss bak den varebilen. Der var det trygt og godt. Nå er jeg midt i møljen. Gud! Ja! Da er det på tide med snus. Hjelpes meg! Man skulle ikke tro at 6 laps rundt her skulle være vanskelig. Men hjelper meg om jeg måtte ta dette her en del ganger nå etter hvert. Ok! Sånn kan det gå. Nei. Ja, vi tar en sånn. Under! nei. Ikke flipp over nå. Bevares. Ikke et bra sted å være dette her. Kom deg av gårde. Raskt. Kom an. Finn et framover gir her, ikke bare spinn. Oi. Se på den bussen der, da. Som jeg skulle til å si før jeg fikk hjertet i halsen. Hvordan har han havnet sånn, mon tro? Jeg har aldri sett det før. Ok, det var bare et stykke panel der som kom flygende i min retning. Ok. Kom deg av gårde, raskt. Kanskje dette blir den runden der vi faktisk klarer dette her. Det hoppet er utrolig risikabelt på dette punktet. Jesus Christ. Det hoppet der innebærer ekstremt mye risk for min del nå. Som jeg skulle til å si. Det innebærer ekstremt mye risk for meg nå. Nå kan jeg ta det. Det er greit. Vi skal ta det nå. Etter beste evne håper vi ikke flipper over eller noe lander på oss. Jeg er glad jeg ikke var imellom de to der nå, altså. Denne gangen her skal vi få dette her til. Vi skal få dette her til. Ok, vi tar oppe denne gangen. Vi sjanser på det. Det gikk. Ok, så jeg overlevde det, men jeg overlevde... Bil bare skjøt av gårde. Der er han. Gud. En ando fra våre bil. Unnskyld meg, jeg trenger ny underbukser. Ok.
Ja, jeg tror jeg bare tar en liten lur her nå, jeg altså. Jeg tror vi bare chiller litt. Ja. Hvorfor fikk jeg den ideen? Hvorfor gjør jeg dette mot meg selv? Hvorfor fikk jeg den ideen? Det er galskap å skulle tro at jeg skulle klare dette her. Det er gøy også, da. Skal vi ta oppe? Skal vi ta oppe? Oh. Hallo, alle sammen! Jeg tror vi begynner på lap 3 nå. Kan vi kjøre over her? Ja. Nå er vi på lap 5 av 6, og jeg har veldig lyst til å klare det denne gangen her. Jeg tør ikke å ta det hoppet, ikke når han står oppi der. Jeg har ikke lyst til å spolere dette her nå. Og vær så snill, gudene av Wreckfest, la meg klare dette her. Gi Pocket Rocketen lov til å klare 6 laps rundt her. Ok, siste lap. Siste lap. Vi har en igjen som kjører utenom meg, ser det ut som. Det er Juggernaut. Jeg vet ikke hva kjøretøy han er i. Om det er en Harvester eller hva det er. Nå kommer jeg... Hallo! Nå kommer jeg til å ta hoppet. Jeg kommer til å ta det lite grann rolig, men enda. Sånn at vi har tatt det. Minimum med en gang. Nei! Ok, jeg kommer til å bare resette for å bli ferdig med dette. Jeg jukser. Jeg medgir det. Jeg jukser. Jeg kan ikke sitte her i en time til. Jeg klarte det ikke, men vi kom langt. Vi kom til siste lap. Og vår egen dumme feil gjorde at vi ikke klarte å komme i mål. Uten å måtte resette. Men der har du Pocket Rocket-utfordringen. Jeg ga det et hederlig forsøk. Og det er langt vanskeligere enn det høres ut som, for å si det sånn. Det er så kaos på denne banen at det er... Vi har faktisk lappet Juggernaut, ja. Hadde jeg bare svingt til høyre i stedet for å prøve å bremse ned for han, så hadde vi klart oss igjennom dette. Men enda, det er det for dagens video, og håper du synes dette her var gøy. Nå har jeg masse redigering å gjøre, og forhåpentligvis klipper dette ned til noe som er sebart. Og ja, ta godt vare på dere selv, inntil neste gang, så ses vi snart igjen. Adios!